romtänkande I försvarsspelet så vi må fram på banan och vinna ballen gunstigt och högt så ofta som möjligt. Seriematch där han är ute med en ledbandsskada I 68 veckor I tillägg är det många andra Lerkendal. Ellers så Dunsby ute, altså en god gjenvinning av Philip Ottossen. Innlegget, det helt strålende det, mot Beltran. Ja da. Og så det Odd sin tur. Og det samme Svensen. Kan hjelpe til Velde. God til å føre ball til Velde. Det synger I metallet. Philip Jørgensen. Han har snitt over seg. Han har klassen. Faniel til Velde. Et godt forsøk. Og det godt gjort av Tobias Amir Svensen. Driver opp tempo. Så det inn på høyre foten som gjelder. Tar det skuddet. Matchvinner fra kampen mot Sarpsborg. Espen Rud rydder unna. Det ble en litt sleivete klarering fra venstrekanten til Odd. Philip Ottossen. Der får Mjetinen dytt I ryggen, men dommeren har ikke blåst, og Sandefjord I føringen. Fredrik Bergli som setter den inn. Og da Sandefjord foran. Her ser vi situasjonen. Løftet sitt. En liten dytt I ryggen der. Det en praktfull heading fra Fredrik Bergli. Simon Amin som får det. Unøyaktig I bryddet der opp. Da blir det Sandefjord. Cheng. God ball inn, og der det en gigantisk mulighet for Sandefjord. Helt over på bakre. Og der det 2-1. Ny midtstoppeskåring for Sandefjord. Stian Kristiansen denne gangen. Midtstopperne står fram, servert av Philip Ottossen. Og der Bergli fikk sin første lite skåring I første omgang for Stian Kristiansen I andre omgang. Det et nydelig hodestøt. Vi kan vel slå fast at nye stoppeparet til Sandefjord, de innfrir. Glittrende edding da, tilbake der ballen kom. Og Wysu takker av, lagt ned et godt skift. Tobias Hammer Svensen og takker av. Kommer inn på to nye her nå for Odd. Frispark til Odd. La fortsatt tiden løpe her, dagens kampleder. Se om Odd får et siste angrep her, André Hansen. Løfter langt opp mot Ole-Erik Midtskogen. Over ham vil han enjoy. Hedder videre, og her det 2-2! Syverås! Redder dette her for Odd! Over tillagt tid, dypt inn I overtiden! Det så ut til å renne ut I sand! Men en lang ball fra André Hansen. Bilal Enjoy som forlenger. Syverås som trykker på. Og denne sesongen så gjør han det. Sin andre eliteserieskåring totalt. Her de to målskårerne.